Hei og hjertelig velkommen til en ny episode av Studentopplysninger. Du hører kanskje at det en ny stemme I studio I dag. Jeg heter Ylva Solberg, og jeg skal gjennom flere episoder utforske friår, reise, studie og jobb I utlandet. Og sammen med meg I studio I dag så har jeg en veldig spennende gjest, som I 2023 fikk en mulighet som mange drømmer om. Hun ble en av få som fikk praktikantplass I det norske generalkonsulatet I New York. Der jobber hun med å fremme norsk kultur og kunst I USA. I dagens episode skal vi bli bedre kjent med henne og høre litt hva det var hun gjorde I New York og hvordan Tromsø-jenta endte opp I den kulturelle hovedstaden med uendelige muligheter. Velkommen til oss, Elena Berg-Hansen. Takk. Det utrolig hyggelig at du ville være med I dag. Ja, veldig hyggelig å være her. Det var en veldig flott introduksjon. Jo, tusen takk. Jobber hardt med den. Og vi kjenner jo hverandre fra videregående I Tromsø. Mm. Og jeg har jo følt deg både personlig og liksom sosiale medier. Også at du har reist en del, og du har vært mye I New York. Mm. Og det har gjort at jeg har blitt veldig nysgjerrig på deg, og høre liksom hva du har gjort der. Men kan ikke du fortelle litt om deg selv, og litt om utdanningsbakgrunnen din? Mm. Ja, jeg gikk jo dramalinja på videregående. Og så har jeg egentlig hatt ganske mange friår. Jeg gikk på folkehøyskole, der gikk jeg radiolinje. Ja. Og så var jeg praktikant I NRK Super etter det. Og så tok jeg egentlig ganske mange friår etter det igjen, der jeg reiste mye og jobbet. Mm. Og så da korona traff, så gjorde jeg som mange andre og begynte å studere. Og da gikk jeg kultur og kommunikasjon på Blindern, altså Universitetet I Oslo. Og så da jeg var ferdig der, så søkte jeg da på denne studentpraktikantstillingen. Ja, ikke sant? For det jo noe jeg aldri har hørt om før. Så jeg lurte på, kan du fortelle litt om hva generalkonsulatet gjør? Hvem de? Ja, generalkonsulatet jo på en måte, altså det en utenriksstasjon, en av Norges mange utenriksstasjoner. Det jo over hele verden. Og en av de mange stedene som da tar inn studentpraktikanter ja, gjennom utenrikstjenesten da. Så du skal liksom få en mulighet. Ja. Så alle kan søke dit. Alle utdanningsløp og så videre, og det ikke noe som var gjennom mitt altså det var ikke gjennom mitt studie, men det var noe jeg gjorde etterpå, fordi jeg hadde muligheten til det. Ja, ikke sant? Og det generalkonsulatet gjør jo, det blir kalt et generalkonsulat, fordi det ikke ambassaden. Ambassaden ligger jo I Washington, og det mange, som ofte så kanskje et land bare norske ambassader, hvis det litt mindre, altså hvis det litt mindre land, men sånn som USA, vi vet jo at vi jobber mye med USA, og da det viktig å være representert mange steder da. Ja, ikke sant? Så du var med for å representere Norge da? Ja, det blir jo fort det. Og ja. Det, altså, generalkonsulatet jo tosidig ved at de både har en ambassadedel, altså at de, eller en visadel, der, ja, hvis du har lyst til å komme til Norge, så søker du dit, og så får du visa innvilget, gjerne, forhåpentligvis. Og så de også denne, jeg var del av et lite team som jobber med, da, sånn som du sa, promotering til USA. Så de jobber både med næringsliv og med kunst og kultur. Og det som jo hovedoppgaven jo å gi muligheter til norske bedrifter og norske kunstnere og sånn, som kan bemerke seg da, I USA. Ja, så spennende. Hvordan var det du kom over denne, altså, denne stillingen? Det var ganske tilfeldig. Jeg var veldig aktiv I studentaviser. Da jeg studerte. Og der det mange som interessert, ofte mange som studerer politikk, og også mange, de søker også gjerne studenter som har skriftlige, eller sånn, journalisterfaringer, fordi du gjør mye skriftlig arbeid. Så det var egentlig der jeg først kom over det. Og så var det nok litt av tilfeldighet, fordi det jo som du sier, et nåløye, det ikke så mange som kommer inn. Så jeg tenkte sånn, ja, hvorfor ikke søke? Og det var også en av de få kulturstillingen, som oftest det gjerne politikk, eller litt sånn, jeg vet ikke, fredsbevarende, eller sånn, det jo ting jeg interesserer meg for, men det jo ofte, du skal jo både ha interesser, du skal gjerne ha bakgrunn, og du skal klare å skrive en god søknad som viser at du faktisk har interesse for det du søker til. Ja, ikke sant. Hvordan var den opptaksprosessen? Det at de
Nå er jeg litt usikker på hvordan det er hos alle. Jeg fikk en sosiale medieprøve. Oi, hva det går ut på? De ga meg en, bare en beskrivelse av et event de skulle ha i USA. Det var en i samarbeid med en sånn heavy metal festival i Norge. Skulle de ha et samarbeid med noen i New York? Og det var på en måte det de ga meg av informasjon, så sa de lage en Instagram-post. Ok. Og da gjorde jeg det. Og så, jo, nei, før den tid så hadde jeg også et intervju. Okay. Så det var de to rundene. Ja, og det var liksom hele vurderingen for å ja. Få den sin nye. Wow, så utrolig. Eller jeg søkte jo også da. Du søker ja. På en måte som en vanlig, så du skriver en søknad først. Ja, ikke så, sant? Litt ja. Som en vanlig jobb på en måte. Ja. Mm. Herregud, så artig måte å søke på. Ja. Ja. Kult. Er det noen andre forskjellige sånn, kvalifikasjoner man trenger for å søke? Jeg tenker man må i hvert fall være veldig god i engelsk for å kunne jobbe der. Ja, og så skal du jo gjerne, altså hvis det er andre, nå igjen så kan jeg jo mest om USA, for det er der jeg har vært, men jeg vet også at andre ambassader vektlegger jo hvis du kan språket, for eksempel å si at du søker til Brasil, da er jo portugisisk ja, veldig bra å kunne. Absolutt. Og så er det jo, jeg tror en unik søknad der du faktisk viser at du skjønner hva den ambassaden eller det konsulatet jobber med, er veldig bra. Jeg tror man skal ikke kimse av å faktisk ha personlighet i søknaden sin. Og ja, virkelig, klart. For jeg tror veldig mange er bare sånn, ja, ja, men jeg har jo den her erfaringen, og jeg har jo jobbet litt med det her. Mm. Og så tenker de sånn at det er no-brainer at de får i hvert fall intervju. Men jeg har møtt på folk som kanskje forventet at de skulle få intervju forskjellige steder, og så har de ikke... Ja, ikke sant? Det er kanskje viktig også for akkurat denne her rollen da, at du på en måte viser at du er kreativ og selvstendig og liksom skiller deg litt ut da. Ja, og så er det jo en praktikantplass, og du kommer til å få arbeidsoppgaver som kanskje ikke, som du kanskje noen gang føler at du er overkvalifisert for. Så jeg tror også det at du har den, at du er virkelig engasjert og har sikkert lyst til å være der, også lyse gjennom en god søknad. Ja, ikke sant? Det er jo utrolig viktig. Så da fikk du den plassen. Vet du hvor mange søkere som var? Ja, jeg tror på en dag jeg hadde litt lav selvtillit, så tror jeg jeg sjekket det. Jeg tror, men det var to stillinger. Det var også en på kultur da, og en på næringsliv. Men jeg tror til sammen så var det vel rundt 160. Ja, ok. Så det er jo, ja. Men det er jo, mange det er jo en del. Søkere. Ja, utrolig kult at du fikk muligheten. Så da var det bare å pakke saken og flytte til New York? Yep. Hvordan, eller hva tenkte du da, når du fikk høre den beskjeden at du fikk stillingen? Nei, jeg ble veldig, ja, jeg ble egentlig overlykkelig. Det var noe jeg hadde jobbet mot, og hadde veldig lyst på. Så det var, det var en gledens dag. Det skjønner jeg. Så var det noe som på en måte var ordnet klart for deg, eller var det litt på egne ben når du flyttet til USA? Du får et stipend i måneden, men alt annet må du fikse selv. Du må jo søke visum og sånn. De gir deg jo en forklaring på hvordan du skal søke. Men det måtte jeg jo gjøre, og det er jo det å finne bolig, som kanskje er det største stresset. Så nei, det var ikke så mye som var lagt opp, men det gikk jo bra. Vi hadde jo en liten sånn håndbok, og jeg var jo praktikant med flere, fordi generalkonsulatet deler kontor med den norske FN-delegasjonen, og der er det også praktikanter. Så vi fant jo litt hverandre og kunne snakke om ikke ting. Ikke sant? Så det er fint å ha noen som på en måte er litt samme båt som deg da. Ja. Det er veldig kult. Jeg har hørt at du har bodd på Times Square. Kan du fortelle litt om det? Ja, det... Altså... jeg blir alltid litt flau av å si det. Jeg synes det var veldig flaut å si det til amerikanere jeg møtte der. Det var... Mest fordi jeg hadde lyst til å... Det var gåavstand til jobben min. Og jeg synes Subwayen kan være litt... den kan gi litt veldig mange inntrykk. Særlig på morgenen, så synes jeg... Ja, jeg hadde ikke lyst til å komme litt sånn sliten på jobb. Jeg blir veldig påvirket av mye lyd og... Ja, det skjønner jeg. Det er mye inntrykk. Ja. Hva kunne du møte på innenpå T-banen? Det var jo alltid litt skrik og skrål, eller ikke alltid. Tidligvis var det litt sånn, jeg tror det jeg har kjent på, for jeg var aldri redd da jeg var der. Men det er jo mer sånn at hvis du kommer på T-banen i Norge, så er du i hvert fall, eller i Oslo liksom, vi har jo en T-bane, og det er jo her i Oslo. Ja. Så det er liksom sånn, jeg synes aldri man går inn dit og er litt sånn, hva kan jeg forvente i dag? Men sånn var jo følelsen i New York, at det var litt sånn... Ja.
det er en rar lukt, eller så var det noen som gikk og tisset, eller så var det et eller annet. Det var alltid noe. Ja. Det er jo... Og det er jo altså, eller ikke alltid noe, men det var ikke en overraskelse hvis Nei. Det var et eller annet, at noen står og krangler litt, eller... Men det er jo bare... Ja. Det er jo litt ubehagelig å aldri vite hva du møter på når du skal bare fra A til B, og så plutselig så står du i en situasjon som du ikke kunne sett for deg før du gikk ombord, da. Ja, men så er det noe sånn sært med at man blir jo veldig vant til... Det er jo veldig trist også, på mange måter, for det er jo veldig mange som ikke har det så bra. Mm, absolutt. Så det er jo noe med at man liksom... Det er jo rart å bli vant til. Men det blir man jo kanskje litt etter hvert også. Så det er en særby. Ja, det er utrolig store skiller mellom fattig og rik, og ekstremt mye unike mennesker, vil jeg si. Mm. Det er i hvert fall mitt inntrykk av New York. Ja. Følte du liksom at livet ditt der var på en måte sånn som du har sett New York på film? Jeg føler jo fordi det var et halvår der man brukte alt for mye penger og tok veldig mange sjanser og dro jo gjerne på ting man normalt... Altså jeg føler at hvis du kommer hjem her i Norge, så er det sånn, kanskje jeg skulle dra på kino i dag. Mm. Ellers så tar du kanskje en... Du slapper litt av hjemme i stedet for. Men så der var det litt sånn, ok, vi har så kort tid, la oss bruke hver kveld til et eller annet. Så det var litt sånn, det føltes som å leve i en liten boble eller en film. Og det er jo noe med, det er jo massivt der. Det er jo noe med, liksom, igjen, som du sier, jeg bodde på Times Square. Det er kjempesært å komme ut på kveldstid, og så bare ser du rundt deg, så det er masse lys. Og så er det sånn, ja, her bor jeg. Det må være surrealistisk. Ja. Plutselig befinner seg oppi det, som du på en måte alltid har sett på film, TV, sosiale medier, og så bare er du der selv da. Ja, det er rart. Men jeg lurte litt på, når du jobbet i denne praktikantstillingen, hvordan prosjekter var det for eksempel du holdt på med da? Ja, for det avhenger jo litt av det halvåret, for du er jo praktikant for et semester liksom. Mm. Det som kanskje var det største vi jobbet med da, jeg var der, var jo først og fremst at Jon Fosse fikk Nobels pris. Ja. Så da hadde vi en liten sånn samling i konsulen, altså den øverste ambassadøren på en måte. Hun har en leilighet som man bruker å ha eventer i, og invitere inn folk som kanskje har lyst til å prate med hverandre, eller sånn. Så vi inviterte ganske mange fra bokbransjen, eller folk som hadde en connection til Jon Fosse. Okay. Og så visste vi da han, for han var jo i Sverige. Han reiste jo ikke til USA da, fordi utdelingen skjer i Sverige. Så vi viste det på en måte på en sånn stor skjerm. Og så hadde vi mat inspirert av Fosse sine bøker. Så det er karbonade, smørbrød gjerne, og pinnekjøtt. Men den andre store tingen vi gjorde var at Norge hadde fått spørsmål om de ville være med å arrangere åpningsfesten til noe som heter International Emmy Awards. Ja. Som er på en måte, det er under... det er liksom ikke de Emmys, men det er på en måte, jeg tror det er eid av Emmys, mens okay. International er på en måte at det er bare internasjonale serier som vinner priser, som er litt rart, for det arrangeres i New York, men det er bare internasjonale. Ja. Okay. Men jeg fikk i hvert fall lov å være med på både den åpningsfesten som vi hadde, som var kjempegøy. Da er det jo liksom, jeg fikk jo se hele prosessen av sånn, finne hvor skulle det være, åpningsgavene, hvem er det vi skal invitere. Det var kjempespennende å se. Ja, så kult. Og så fikk jeg jo lov å være med på selve den utdelingen også. Så det var helt sånn, det var helt vilt. Wow, hvem var det som var der da? Var det noen kjente navn? Nei, det var egentlig ganske mye sånn snevert. Fordi det var jo en internasjonal, det var jo en Bollywood-stjerne med flere millioner følgere. Men det er jo ikke, så han prøvde å danse litt med på etterfesten. Jeg fikk faktisk gjort det litt. Så det er jo kjempekult. Det er ingen som vet i Norge kanskje hvem det er. Nei. Så det er liksom, sikkert utrolig kjente fjes, bare ingen som kanskje er kjent til. Nei, jeg tror det er sjeldent. Det var en sånn australier som jeg er kjent fra, litt sånn forskjellige. Det var han som var hosten. Så det var den ene tingen jeg ble sånn, wow, der er han. Okay. Jo, og nei. Ja, jeg husker ikke hva han heter. Men det var en som fikk en hederspris, en brite. Men det her er ikke så av interesse, for nå husker jeg ikke hva han heter. Nei, jeg kan bare være redd. Du har i hvert fall møtt mye kule internasjonale skuespillere. Ja, det er jo mye, du møter jo for det meste på norske folk. Det var jo
storslaget da Viggo Venn kom på besøk til generalkonsulatet. Liksom. Ja. Da var det hæla i taket. Så det, du møter mange norske kule folk. Og så har jeg sett at du har møtt Jens Stoltenberg. Ja! Kan du fortelle, hva var det jeg møtte for noe? Ja, det er jo i regi av FN da. Eller hvert år så åpner jo FN har på en måte sommerferie i august. Og jeg tror bare det er i august. Og så i september så åpner han det, og da åpner han det med en ganske sånn stor uke der alle verdensledere blir invitert inn. Og da var jo Jens og Jonas på kontoret og hadde et viktig møte. Ja. Og så var vi vel egentlig, jeg tror alle tenkte litt sånn, oi, vi må ikke forstyrre dem. Men vi satt ute i det spisområdet, som var på en måte vegg i vegg med det møterommet. Og så plutselig kommer Jens Stoltenberg ut, og så skal han ta alle i handen og si hei, Jens. Og det er utrolig koselig. Ja. Morsomt å møte på de i New York, liksom. Ja, det er jo litt, det er en sånn Jens-faktor overalt. Ja, ja, han er type. Jeg tror alle på kontoret, altså alle, vi tok jo, han hadde jo med egen fotograf, og alle på de bildene, uansett hvem, ser så forelsket ut på. Ja. Det er helt sjukt. Pikenes Jens. Ja, virkelig. Men ikke bare pikenes, det var hele kontorets Jens, det var, liksom. Ja. Ja, hele Norges Jens. Hele Norges Jens. Det er så gøy. Men... Altså, når du bodde i New York, du må jo ha noen litt artige historier fra tiden der. Mm. Har du noe som utmerker seg som du husker utrolig godt? Ja. På godt og vondt. Dette er jo så dårlig av meg selv. Jeg håper ingen fremtidige arbeidsgivere ser det her. Men jeg tok jo faceplanta i Brooklyn og fikk tidenes blå øye. Men jeg dro på jobb dagen etter. Det var en søndag. En venninne som hadde bursdag, og vi dro på noe som heter Bottomless Brunch. Det har man jo ikke i Norge. Der har jeg hørt om Da er det en time med så mye mimosas som man vil. Og det går som det går. Ja, da kan jeg tenke meg at det blir et par enheter. Ja, og da var det en faceplant. Det anbefales ikke. Men jeg kom på jobb dagen etter, og min kollega, sin fireåring, hun fortalte meg at det hadde vært inspirasjon til hennes fireåring, fordi hun hadde ikke hatt lyst å gå i barnehagen, for jeg tror hun hadde et munnsør eller noe. Oh, ja. Så hadde min kollega vært sånn, men hun her på kontoret kom på jobb, og hun hadde liksom det sykeste blå øyet. Oi. Så da klarer du å gå i barnehagen. Og hun gjorde det. Ja, ok. Da kom det noe godt ut av det. Ja, ja. Så det... Men ellers så er det jo, nei ja, også den etterfesten fra liksom, fra IMS, det var jo sånn der, kommer ut i sånn kjempelang kjole med masse glitter på, og liksom høye hæler, og liksom bare gjør den der, taxi! Ja. Og da følte jeg en sånn Sex in the City moment. Og det var jo veldig mye sånne ting, plutselig var jo liksom, jeg ble jo god venn med noen som jobbet på The Met, så da var jeg plutselig liksom, bak der og hadde en liten sånn omvisning. Så det er bare sånn, de tingene, eller sånn, alt er jo så stort i USA. Mm. Så det er jo så fett å kjenne noen som jobber på Munch og Nasjonalmuseet her. Altså det var dritkult å være på omvisning der. Men det er jo noe med at liksom, alt er så stort. Det er liksom verdens største museum. Og så er det bare helt sånn casually. Jeg tror det var det som var det særeste med New York, at du bare plutselig møter på noe veldig stort, fordi det er USA. Du normaliserer det veldig sånn ekstraordinære. Det blir liksom en del av hverdagen. Det er kjemperart. Det kan jeg tro. Hva er det du liksom savner mest med å bo i New York? Jeg tror kanskje det er... Men nei, det kan nok være... Det tror jeg 100% også, fordi jeg var der så kort. Og bare hadde det halvåret. Men det var nok den følelsen av at altså, alt er mulig. Det føltes liksom som at vi kan gjøre hva som helst i dag. Og det er jo en ganske vill by som har veldig mye å tilby. Men igjen, jeg tror det også var bare fordi vi skulle gripe hver eneste dag vi hadde. Ja, var det liksom med de andre som var praktikanter da? Så dere ble liksom en gjeng der da? Ja, og det er jo noen av mine nærmeste venninne i dag også, noen av dem. Ja. Så. Var de fra Norge da, eller var det litt forskjellig? Ja, fordi vi var så mange norske praktikanter, så ble det fort oss. Men jeg fikk jo noen amerikanske venner og sånn også. Og det var jo også, det er jo kanskje også det, ja, kanskje jeg savner det jo at sånn, jeg rakk å lage meg et liv i USA. Det ble liksom en hverdag, og fordi sånn, jeg har jo vært på utveksling for eksempel, men da føltes det veldig sånn, det her er her og nå, og det er midlertidig. Og det var liksom, jeg følte aldri at jeg helt
jeg bodde der jo, men det var jo ikke sånn et liv der på samme måte. Mm. Jeg ventet, jeg skulle jo hjem til Norge. Og det visste jeg jo også på slutten av New York-oppholdet, men det var et eller annet annerledes med at det føles som jeg lever et parallelt liv her. Ja, ikke sant? Du hadde kanskje litt mer sånn dypere røtter da, i den byen. Du ble kjent med folk, ja. Kanskje litt mer lokale som bodde der? Ja. Mm, ja, faktisk. Så det var nok det. Ja, kunne du tenke deg å flytte tilbake i fremtiden? Mm. På en måte så er det jo veldig greit å bare leve i den der romantiske bobla og så, wow, det var fett. Mm. Fordi hver dag i USA, selv om man kanskje har en god jobb, er jo mye mer stress enn det er her. Det er mindre ferier, det er kanskje mer, altså det er utrolig sinnssyke leiepriser. Det er jo også, ja. USA er jo ikke akkurat det beste landet på så veldig mye, og de har ikke så mange. Altså bare det at du må ha deg en jobb for å kunne ha råd til å dra til legen. Fordi altså sånn healthcare, ja, er jo helt sykt. Så jeg tror kanskje, ja, man er kanskje litt, jeg vet ikke. Du setter pris på det du har her kanskje i Norge da, liksom med de tingene. Det er jo en trygghet. Ja, jeg tror det er vanskelig å ikke sette pris på ting man har i Norge. Eller man burde jo. Ja, det burde man absolutt. Vi er jo ekstremt heldige, ja, her vi er. Eller, ja, jeg tror jeg kunne nok bodd der igjen, men jeg kunne aldri liksom bodd der for alltid. Mm. Ja. Det er jo litt forskjell på en måte, å ja, bo noen år, jobbe noen år, mm, få alle de opplevelsene, og så på en måte kunne trekke seg ut og hjem til det stabile, liksom, trygge Norge. Ja. Mm. Yep. Det forstår jeg veldig godt da. Hvordan opplevelser, eller sånn, hva har du lært i den praktikantstillingen, mm, som du føler er relevant for det du ønsker å gjøre videre? Mm. Det er jo, jeg synes internasjonale, altså jobbe internasjonalt rett da, er kjempespennende. Så det er veldig gøy å se hvordan man jobber mot et annet land eller mot et annet publikum. Og så tror jeg også bare, det er så klisjé. Men jeg føler jo jeg fikk veldig mye arbeidsoppgave etter hvert i løpet av tida. Jeg følte jo at de stolte på at jeg kunne gjøre en god jobb. Så jeg tror kanskje det er også bare den selvtilliten på at sånn, shit, men jeg har jo vært der. Ja, ja. Det er utrolig kult. Ja. Det må være gull å ha på CV-en sin. Liksom, ja. Det er for det er veldig... Det er mange som har lyst til å snakke om det på fest. Så det er partytriks. Ja, ja, ja. Men det er sånn, jeg blir jo kjempenysgjerrig selv når du... Eller, ja, når du fortalte meg det første gang. Bare, wow, det er jo en mulighet som jeg i hvert fall aldri har hørt om. Mm. Og det må jo være uendelig med sånne type... muligheter da, der ute, mm, må man først finne de. Ja, ja, absolutt. For det er jo det, ja, det er kanskje litt tilfeldigheter som gjør det. Ja, 100%. Mm. Og bare det å få den praktikantstillingen er jo også, det kommer jo an på tilfeldighet. Det kommer absolutt an på hvem andre som søker. Og, ja. Ja, ja, ja. Og nå tar du en master i kunst i samfunnet. Samfunnet. Mm. Mm. Hva er det du har lyst til å gjøre med den videreutdanningen din? Det er et godt spørsmål. Det tar jeg kanskje også fra konsulatet, at jeg synes jeg kommer nok til å skrive noe som kanskje retter seg litt mot politikk og kunst. Jeg synes de er veldig gøy, og jeg synes det er spesielt gøy hvis det er litt skjult. Altså når man ikke ser, altså du må dypdykke litt i hvordan den egentlige politikken har påvirket et valg av et kunstverk, eller sånne type ting. Jeg synes de diskusjonene er kjempespennende. Så jeg liker den der symbiosen av sånn, de hører jo veldig sammen med hverandre. Så jeg tror det er mer det at jeg retter meg mot den masteren. Og så har jeg tror kanskje jeg skal på utveksling til Romania i Bukaresti. Oi! Så det var egentlig også en av grunnene til at jeg hadde lyst til å søke. Fordi det virker så forskjellig fra de stedene jeg har vært allerede. Og det er kult. Ja, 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 absolutt. Det må jo være... Eller hva er det spesifikt med det stedet som gjør at du som appellerer til det? Jeg møtte en jente på Interrail en gang som sa dra til Romania. De har bra mat og bra folk og er flinke i engelsk. Så oi, det var egentlig det. Ok. Ja. Ganske lett å overtale med andre. Ja. Jeg stort sett veldig har så tiltro til dette ene mennesket. Så får tiden vise om det blir sånn. Det var så utrolig spennende, Selena. Jeg synes det har vært så gøy å høre om dine opplevelser i New York. Og så får du ha lykke til videre, og tusen takk for at du ville være med i dag. Det har vært veldig hyggelig. Takk for at jeg fikk komme.